God kveld, da vil undertegnede Bjørnar Berg ønske velkommen til Kanal 1s nye program som heter Helgestart. Meningen er at vi skal gå rundt på forskjellige plasser i dette programmet, og i dag har vi valgt å starte i hjertet av Stavanger sentrum, på Skjenkestuen, en pub som ifølge egenreklamen har både takhøyde og sinnsbredde. I programmet så skal vi forsøke å favne om det som skjer forbi kino, teater, kunst og kultur, og ikke minst konsert. Og derfor skal vi også prate med disse menneskene som står bak disse forskjellige arrangementene. I dette første programmet så har vi en del menyen, og min medprogramleder Marek har en del om dette. God morgen. Takk. Siden teatersesongen står for døra, så skal Bjørnar ha en prat med teatersjef Kjetil Eie. Vi skal også ha en samtale med Per Dybvik og broderen Håvard Dybvik. Per skal nemlig ha en utstilling her på Skjenkestuen. Og i den forbindelse så vil Svein Tangvann mot slutten av programmet bidra med det han har til utstillingen. Internasjonalt kultursenter, de er 10 år i år, og dette markeres med en festival som nå går mot slutten. Fredag klokken 19.30 er det jubileumskonsert med blant andre Shaya Pal, Living Ants og Sur. Dette skjer i konserthuset. I og med at det har vært Ibsen-festival i Oslo, så får Stavanger og Internasjonalt kultursenter et eksotisk besøk. Per Gynt blir nemlig spilt av teatret La Fraternite, og stykket det spilles av afrikanere, og dette skjer søndag klokken 19. Og så neste helg så skjer det store ting i konserthuset. Mye vestlandspoesi blir det med Jakob Sandes tekster, framført av skuespilleren John Eikemo. Altså neste fredag og lørdag i konserthuset. Stykket det heter Trur eg. Og til de som har bestemt seg for å gå ut på tur i helgen, så finnes det mer enn nok av turterreng å velge i. For store og små som legger turen til...